I took the. Oh, I found Fury. Sector. Biohazard container location unknown. Find the biohazard container. Cover ingen som fanns. Nej, men det är helt uppenbart. Use more. Hadde ikke vi fire fuse før? Jeg tror det var noe som sprengt, noe som skjøyte opp på meg, og så var det bare granaten i kosten. Er det noe inne på rommet egentlig? Jeg skal gå inn nå og se. Ja. Hopp igjen her opp. Oh yeah, damn. Four last operator standing. My God. Nice. Blammer. Thanks. Thanks, jag har pizza i munnen. Thanks. World War 2 tanks. Thanks. Thanks. Kan en ta ditt av lukka, Rolf? Nice. Åja. Ok. Det er breachable... ...gulvet i midten her, da. Hva? Gulvet i midten er breachable. Gulvet inn. Altså, her nå. Alle tre i gulvet er breachable. Åja. Ja. Det tror ikke jeg var for. Nei, det kan være noe nytt, ja. Oh, Injur on. Oj. Fuck, jag är lite liv. Ingen ser dock.
helvete så bull. To stykker utenfor vinduet. Ja, jeg injura en. Han har sikkert blitt tatt opp den. Oi. Ok, jeg er nærmest på rommet, jeg har stor liv. Skills, ja. Oh, han er på rommet ved siden av. Det er Ash. Litt dårlig aim der, men. Jeg skjønte ikke mer sammen at det er AFO, liksom. Jeg tenkte, ja. Altså, når matchene startet, og så drev jeg og piket litt av vinduet, da. Og så drev jeg og gikk folk på meg. Han der er white chief, eller what the fuck. Det var sprang for meg. Oi, 5v1. Oi. Ja, ja, men da går alle sammen retreat. Ok, ja. Jeg tenkte alle sammen skal gå recruit, og så springe ut. Men det er jo vi som startet ut, da. Ja, jeg bytte til Recruits, men jeg har skjoldet på studiet. Jeg har shotgun og frag. Der er han. Er du nede? Ja. Beste rom å være alene på, da. Skal vi prøve å bare åpne til å gå inn i fred? Åja, ok, nei, jeg tok dronene mine. Så, det er ikke noe fred her. Hvorfor? Men det er bare en. Hello, jeg følger til deg. Don't hurt me. No more. Har disse bossekene vært her før? Breach, breach, breach! Hva skal bjørnefelle her, altså? Hvordan er det? Arno. Nei, jeg håper jeg skulle ta ammo før. Jeg holdt på å ta ammo. Oi. Hva er noe han bare går mot? Hva for noe? Jeg vet han med norske Rednex-reklame på... Sett deg på en 40S, der så hører du det.